Hei Samson, mitt navn er Mikael, og velkommen til Vlogmas dag 15. Ja, dag 15. Og nå er klokka 11, og det er minus 3 grader ut. Jeg er på vei til skolen, jeg skal dra til skolen. Og i natt har det vært litt kaldere, tror jeg. For det er litt mer sånn rim på bakken. Men jeg skulle egentlig bare sjekke graderen, fordi jeg vet ikke helt hvilken jakke jeg skal ha på meg. Så jeg må egentlig dra nå, fordi ja, nå snakker vi nok ut. I dag var det jævlig glatt. Se her da, det er jo, den her er jo helt frosset. Jeg tror ikke det blir lett å komme seg til skolen, ass. Åh, her var glatt. Helvete, hvor kaldt det var. Da er jeg på vei til skolen, og hva faen hvor smelling, nei, lyd var det. Jeg har aldri fått varsel på en sånn lyd før. Og det er litt kaldt, for å si det sånn. Så det har vært parkas i dag. Så jeg tror det var litt kaldt med andre jakka. Men det var ikke så glatt som jeg hadde trodd. Det var glattere i går, tror jeg, egentlig. Bare det skjer med glattere i dag. For alt har rim på seg, liksom. Den er liten. Ja, det ser bare mer vinteraktig ut nå enn det gjorde i går da, liksom. Så, men, ja. Nå er det litt sånn, ser jeg, for det. Jeg våkna litt sent i dag. Men jeg, akkurat nå så er jeg tids på tida. Faen, jævla ledning. Bare for at jeg droppet å spise frokost. Men jeg skal ta og, jeg har tatt med meg mat, så jeg skal spise den når jeg kommer på skolen. Ja, men ja, nå snakkes vi nå når det skjer noe på skolen, sikkert. Da har vi kommet oss på Vulkan. Vulkan bygger det med frøst på. Da, eller Vesterålens bygge. Ja, så er det jo liksom, når du tar på deg oppdraget med Star Wars. Da er vi på Holte igjen, og vi er snart hjem, og det er svinkalt for å si det sånn. Klokka er nå, si det sju, er det egentlig ikke? Sju? Halv sju er klokka. Og akkurat ferdig med å ha premiere på de filmsekvensene vi hadde. De to sekvensene, og så en bakomfilm som er redigert. Den tror jeg at jeg skal redigere på nytt, eller, altså jeg trenger ikke å redigere den på nytt akkurat, men jeg må bare legge inn en annen sang, fordi jeg brukte en copyright-sang på den. Så jeg skal legge inn en annen sang, og så få noen flere shots, og så skal jeg redigere den på, altså, det blir jo redigere på nytt da. Men, og så kan jeg legge den ut. Jeg tror jeg ikke kan, jeg kan jo gjøre det, men jeg har egentlig ikke lov til å legge ut, vi tar det når det kommer inn. Da er klokka 11:30, og jeg glemte egentlig helt å fortsette jeg sa siste klipp. Jeg sa jeg skulle fortsette når jeg var inn, på om hvorfor jeg ikke kan legge ut selve sekvensen. Jeg kan legge ut sekvensen, men det har egentlig sånne bilder jeg ikke har rettigheter på, sånne bakgrunnsbilder. Så egentlig så bør jeg ikke legge den ut. Så jeg tror ikke jeg skal legge den ut, men jeg kan legge ut bakom filmen som jeg skal redigere på nytt, som jeg allerede snakket om. For den har ikke de bakgrunnsbildene. De har altså de har filmer vi har rettigheter på, fordi vi har filmet dem selv. Så ja, men nå er klokka 11:30, og jeg og Mathias, vi har satt og sett en film, Steve Jobs. Altså han som var med å skape Apple. Han døde jo for en stund, men det var en ny film, altså i 2015 kom det en film om den, som vi har nettopp skjedd. Og så har jeg funnet ut at Seymour, de har faktisk Peaky Blinders sesong 3. Så her om dagen så jeg ferdig Designated Survivor på Netflix. Den, jeg tror jeg, altså det står som en original Netflix-serie, men det Netflix kjøpt etterhvert, tror jeg. Så det er litt sånn, jeg vet ikke helt, men det er en utrolig bra serie med Keith Sutherland, tror jeg, sånn du tar det. Han som er med 24 og sånn.
Jeg så ferdig det, det som har kommet ut på det. Det kommer nye episoder i januar. Og så, eller det kommer en snart nå, og så, eller på tirsdagen neste uke. Og så kommer det i januar etter det. Og så har jeg funnet ut nå at Peaky Blinders sesong 3 ligger på C More, så jeg skal se det. Jeg tviler på at jeg ser for alt i dag, fordi det, da sitter jeg opp til klokka 6 i natt. Så det er liksom, jeg regner med å ha sovnet til da. Men uansett, så nå skal jeg åpne kalenderen for i dag. Men er det her Mathias sitt, kanskje? Her er Mathias igjen. Her er min, her er min. Som vi ikke var med på i dag, men vi fikk inn en nisse, som er fortsatt litt sånn for sent, fordi jeg mangler 10 stykker, og i dag er 15, så da har jeg maks 39, så det er liksom, hvorfor får jeg det nå? Jeg må ikke lave noe annet. Så vi skal ha 15 på den her, er det da det her bort på? Nei, det var heller ikke noe, det er den her jeg trenger på den her, for den her har jeg mest på den på. Ja, men jeg fikk en julekule. Som, vi mangler 6 stykker av på den her, så den kan vi jo få, ja, men kjærlighet. Så, det var det. Vi fant ikke noe i dag, dessverre. Vi må bare vente og se. Så, uansett, nå skal jeg se Peaky Blinders, så jeg tror jeg kommer til å bare gjøre ferdig vloggen her nå. For jeg kommer til å se det her, og så kommer jeg til Zone, og så kommer jeg til å gjøre det i morgen. Så jeg håper lykke til den. Hvis du har gjort det, setter jeg utrolig stor pris på uttrykk. Like på videoen, abonner på kanalen min. Gjerne sjekke ut gårsdagens vlogg og den som kommer i morgen. Så snakkes vi en annen dag. Det var min liste. Ha det bra.